Aber krieg ich euch. Hey, hey! Ja! Hva er det greia for oss? At det er Forsvarets 75-årsjubileum. Hva var jeg som trodde at den hadde fått fare for oss? Ja, det er på Melhus. Nå er jula kommet allerede, og julemarkedet vet du hva skal jeg gjøre. Så kan vi da bli takeaway fra Høvdingen. Det er liksom det her man bestiller mat til her, ja. Skal jeg ikke gjøre en drit? Det er forskjellig hvor skal ligge nå. Det er helvete. Den fant en plass, og den... Nei, håpløs. Nei, gir opp. Du bare legger på meg. Er det dårlig, altså, nå? Hva når du plutselig kommer inn på banen og bare... Nå kunne du drept meg, ass. Herre, det er såpass munntårn. Åh, den var fæl, ass. Nå vet du at du ikke har noen hjerteproblemer. Ja, det er. Nå er vi på IKEA. Det er jo mye vi skal kjøpe. Overmadrass og noen seng og noen greier. I love IKEA. Da er det rett og slett bare å flakse igjen, da, med alt dette greiene her. Lurer meg, jeg skal komme meg på turné igjen, ass. Neida. Det er flott og fint med sånne IKEA-greier, så men noen av oss blir mannona, så har vi det. Fy faen, for et jævla styr. Sånn skal du ned. Da stikker jeg og tar en spa, ja, og hviler meg litt. Hva skal du gjøre? Hva skal du ha? Nei, jeg må ta litt spa og... Nei, bare kødda da. Noen måtte gjøre grovjobben, ikke sant? Men sånn at du kan sitte her inne i varmen og kose seg med alle skruer. Det er noen som har tålmodighet. Det er jo ikke jeg. Ja, da setter jeg med middagen, ja da. Aha! Ja, det flyttet, ass. Good morning! Det er torsdag, klokka er kort på seks, og jeg skal prøve å rekke et fly på Værnes. Jeg skal til Oslo, på Lidruer og fotosession, og jeg er hjemme i Fredningstad, i Gammelhuset. Så videre på noen gigs. Jeg skal spille akustiske intimkonserter i helgen. Det blir ganske stor kontrast til Spektrum. That's life! Ikke den. Selvfølgelig minste bære man kan løpe. Kommer frem til Gardermoen. Nok så vidt fly. Bare 5 minutter før siste innsjekk. Som seg hører og bør. Jeg har fått et litt gråbær. Jeg skal bue den til Fredrikstad. Det blir bra. Enjoy. Det har vært mye på den flyplassen her. Det er på tide å holde seg hjemme i Melhus. Ja, er det torsdag? Så er det faen av torsdag. Ikke sånn, Melhus. Mine møkker du har vært, ja. Det er mine greier, så kjører vi din. Nei, ja. Åh, er det karsk? Det var ikke mye å by på. Ja, sånn har det blitt. Nå får vi ikke lov til å komme opp lenger enn jeg skal sitte her. Nei, dere er veldig skammelig klart. Du kan bare ha hva som helst drevende opp i gangen her. Ja, det er bra med. Mr. Glam! Au, ja! Sånn var det før. Nå er det mer sånn. Det var sånn han åpnet fullsatt års og spektrum på lørdag. Vi skal ned. Katta, og da fikk jeg den inn i buret før klokka 8 på kvelden. Så klokka 8 en søndag kveld kjørte jeg opp til Melhus. Var det før klokka 5, og da hadde jeg fått meg dret ned hele buret. Tilbake igjen på øvelse i Oslo for klokka 10 dagen etter. Og sånne netter, vet du, det gjør at det blir jo et spøkels. Nei, greia, altså, vi la jo ned showet i under 10 års juliet. Så ble det da etter hvert en måte vi gjør en sånn siste i Oslo spektrum. Og det gjorde vi jo nå på lørdag. Utsolgt og fantastisk gøy. Såpass gøy at nå har ikke noen hjemme vært i kontakt og lurt på. Kanskje vi kan jobbe om deg et ordentlig der også. Vi kan høre litt på en sang som handler om å være en fraværende far. Mm. Så kan du fortelle litt om det etterpå at vi har hørt litt på Ghost on the Wall. Jeg skal på Maiden. Jeg var på Maiden og så Maiden i Krakow. Det er nydelig, ja. Skurslig. Hei, ja. Du, nå skal vi på ordentlig radio. Sondre! Halla! Det tar jeg imot! En annen heis, hør. Den er fra 1930, så den tør ikke utlengen. Så nå må vi bare bruke trappene, og det er jo gøy.
Den låta her synes jeg så kul. Bandet heter Brød og Sirkus. Og låten selvfølgelig Kong Midas i revers. Alt det tar jo blir til bæsj! Kan ikke drikke cash! Det en veldig morsom tekst. Det en veldig aktuell i disse dager. Jorda puster ikke lenger, alt det tar jo blir til bæsj. Det like greit å ta en av dine låter nå. Da er vi på vei til Hønefoss, timesvis i kø og snø og... Ja, 2 centimeter med snø som stopper hele verden. Nei, jeg sa ikke rett. Og det går jo så sakte og for sent frem til lynsjekk og for sent middagen og... Og går til helvete! Men vi kom oss inn til å ta oss litt kaffe og kanskje litt rødvin og noe greier, så vi våkner litt til liv. Da er du på parten like tørr humor som Ole Tom. Herregud, jeg sovet til klokka 2:30. Bare komme seg videre på neste gig. Good morning! Du kjøper forsterker? Lekker det! Kan du selge den forsterkeren da, eller? Kaffe, faen, er det lommemannen? Nei, jeg har bare held meg i lomma. Hei, her skal de sitte, her skal de kose og spise og drekke, og her er jeg arrangøren. Backstage, så da har jeg sett på makene, jeg gett. Det var kjempefint. Det skal bli deilig mat. Og så gjør vi på Indian Restaurant. Bare si nydelig mat. Fantastisk. Enterprise is all you ever do. Making all my fairy tales come true. Come on, come on. Love is all. You are the only one. Vi kan komme oss til helvete til Moss og til Fredrikstad, og så kom igjen. Og i morgen så drar jeg tilbake til Melhus, og da får det være greit for denne gang. Takk, Vestfold. You are the only one living in my family.